forskjellige rommene i kjøkken og hva jeg bruker det til. Nå åpner jeg det store rommet. Nå legger jeg pinalet inni her. I det store rommet så legger jeg bøkene bakerst. Hvis mamma vil at jeg skal ha med meg litt ekstra tøy, så legger jeg det oppi her. Rommet foran er matbordet.